Sylte? Ja, Sylte? Ja, det er Kjetil. Er det tomt? Ja vel, Kjetil. Ja, selvfølgelig. Tom? Ja, nei, men det skal vi ordne med en gang, vet du. Yes. Ja, fint. Takk. Hallo, Frode. Kjetil er tom. Kjetil er tom! Kjetil er tom. Kjetil er tom. Kjetil er tom. Nå er vi klar til kamp. Han Kjetil kommer til helgen, og da vet vi hva vi må ha. Da er vi nødt til å ha ferdebrus. Litt brus igjen, Pelle. Nei, det gikk altså.